Velkommen til landsmøtet, og velkommen hjem til meg her på Ilseng. Og det siste året har jo vært et veldig rart år. Det mange som har vært mye alene. Det mange som har hatt nesten all sin arbeid på et hjemmekontor. Og det blir også rart for oss å ha landsmøte gjennom en skjerm. Det jo mye som har blitt løst de siste årene. Ikke de menneskelige møtene, men gjennom skjermer. Og nå skal vi ha et landsmøte der det sitter folk fra Karasjok i nord til Kristiansand i sør. Så vi tar bokstavlig talt hele Norge i bruk under dette landsmøtet. Men så det andre slagordet vårt, det å være nær folk. Og det noe vi savner nå, så det å være nær folk. Så jeg har tatt med meg faren min her, så det en i landsmøtesalen, for den ikke kan være sammen. Og det som litt sånn paradokset da, at det vi savner jo denne klemmen, det sosiale, samværet, de menneskelige møtene, liksom alt det som hører livet til. Og så når vi da ser på offentlig sektor, hva det som utviklingen der? Så det stordrift, det sentralisering, at man skal flytte tjenestene lenger bort fra folk. Og så ligger det nesten en slags sånn underforstått forståelse at alle kan løse alt digitalt. Og slik det ikke. For eksempel, om faren blir ikke fornærmet når jeg sier det heller, for eksempel sånn som faren min synes noen ganger det kan være litt vanskelig, og da bor vi såpass nært at jeg kan hjelpe til, men sånn det ikke for alle. Og hvis du da går gjennom de store offentlige reformene, for eksempel sånn som NAV, man skal sentralisere det bort fra folk, men i tillegg sånn også kortere åpningstid, vanskeligere med de menneskelige møtene. Og det kanskje fordi folk som aller mest sårbare som nettopp trenger den der menneskelige kontakten. Vi ser det i skatt. Vi ser det på tingretter. Det masse eksempler. Helt at den der rare reformen som blir kalt nærpolitireform, som har ført til tidenes sentralisering av norsk politi. Der det vanskeligere å kjenne lokale forhold, at å ha politifolk som en del av nærmiljøet hver dag. Og vi i Senterpartiet har jo den der tanken at det store systemer fort gjør mennesker små. Og at det store systemet i sin natur dessverre blir mer og mer skjematisk. Og så det ikke sånn at alle mennesker passer inn i et skjema. Og hvis du har det mer nært, så det mer mulighet for menneskelig skjønn, det å bli sett, alt det vi savner i dette koronaåret. Og en av grunnene for at jeg har lyst på å ha med faren min i starten, en sånn lærdom jeg fikk fra oppveksten. For da startet jeg med en sånn arbeidstrening her hjemme på gården, og en som hadde som jobb også. Og jeg husker spesielt en gutt, som jeg har lyst på å nevne nå, som systemet hadde gitt helt opp. Det måtte ikke noe håp for den i det hele tatt. Han skulle uføretrygdes og måtte være på vei helt, rett inn i rekka. Men takket være at det var noe som så han, dro og vekket han om morgenen, ga han litt gode tilbakemeldinger, og motiverte, så kom han seg etter hvert ut av arbeidslivet. Og nå har han vært en arbeidskar som betaler skatt i 15 år. Så vi Senterpartiet har tro på det nære, det der å se hverandre er noe av det viktigste vi mennesker gjør. Og så, jeg vet ikke om dere ser det, men over kjøkkenbenken der, så lærte jeg en verdi hjemmefra, fra faren min. Og det at du skal behandle jorda som om du skulle leve evig. Og det den praktiske inngangen i miljøpolitikken vi i Senterpartiet har. Men når jeg skal snakke om miljøpolitikk, så må jeg gå ut. Se jeg setter på. Og når vi snakker på miljøpolitikk, så jo det å ta vare på det biologiske mangfoldet en sånn grunnoppgave for oss alle. Altså du skal behandle jorda som du skal leve evig. Altså vi skal overlate Norge litt bedre stand enn det vi overtok det. Men det som noe av problemet i diskusjonen om biologisk mangfold, at det mer og mer blir sentralstyrt. At det sitter folk i departement, i direktorat, hos statsforvalteren, langt unna de som faktisk kjenner problemet på kroppen, og tar beslutninger. Og da går konfliktnivået opp. Vi i Senterpartiet tror at noe av den beste måten å styrke det biologiske mangfoldet i Norge, nettopp å spille på lag med folk som lever i natur og lever med natur, og har mer tillit til lokalbefolkningen. Og i mitt hjemfylke, Hedmark, så jo et av de, som jeg synes litt sørgelig egentlig, all den konflikten der rundt rovdyr, altså at den bruker en utmarksressurs, høster mat, produserer mat på en veldig fin måte, men man oftere og oftere opplever at de som gjør det på den måten, ikke blir lyttet på rovdyrpolitikken.
Og hvis vi får ansvar, så må vi lytte mer, se folk bære og legge til rette for biologisk mangfold og det levde liv rundt i hele Norge. Men i miljøpolitikken så har vi også den store forpliktelsen om å redusere våre klimagassutslipp. Og da må vi gjøre mange grep. Selvfølgelig må vi satse på industri, bruke skogen, produsere mer fornybar energi, og så må vi omstille. Og som jeg har den gamle Volvoen min, kanskje neste gang jeg kjøper bil, så er det en litt mindre utslipp. Men så kan vi ikke ha en politikk som straffer folk som ikke har hatt råd til å kjøpe seg en ny bil. Så vi har brukt de positive virkemidlene. At det skal lønne seg når du bytter bil, og kjøpe en bil som forurenser mindre. Men vi kan ikke straffe den som da ikke har byttet av bilen, eller som er avhengig av bilen for at det er kaldt, eller at det er langt, eller at den ønsker å bruke bilen litt lenger, for det er ikke noe godt ressursregnskap hvis alle skulle kaste bilen over natta. Så vi må se folk i miljøpolitikken. Utslippet skal ned, men vi må ikke glemme folka, og så må vi gradvis omstille. Og i transportsektoren så er vi helt avhengig av å binde Norge sammen. For eksempel luftfarten. At vi har et velfungerende kortbanenett i Nord-Norge, på Vestlandet, og at prisene må ned og ikke opp. Det må bli flere avganger, ikke færre avganger. Og derfor, når vi skal omstille, så kan vi ikke overlate regninga til ulike lokalsamfunn, eller til enkeltpersoner. Da må vi i fellesskap omstille, men å sørge for at tilbudet er like godt, og at det blir bedre fremover. Vi har sett det bråket, det har vært på ferje, det siste året, når man bare på storting og regjering sin side vedtatt et mål, og så har man overlatt regninga til lokalbefolkninga. Sånn kan ikke politikk drives, for da blir miljøpolitikk konfliktfylt, det blir negativt, og du får ikke til løsninger. Så omstilling, det må vi gjøre i fellesskap, og ikke overlate regninga til de som kanskje i utgangspunktet har dårligst råd, eller som bor ytterst. Og nå har jeg gått ut på jordet mitt. For i tillegg til å være stortingsrepresentant og partileder, så er jeg selvstendig næringsdrivende. Og det er mange som lurer på, hvordan har du tid til det? Og jeg lurer litt på det selv noen ganger også. Hvordan rekker jeg liksom med alt det? Det gjør jeg ikke alltid heller. Men jeg tror det er en veldig god sånn virkelighetssjekk. For det er så fort gjort når man sitter i Stortinget, eller i departement, eller direktorat og har noen gode intensjoner, og så vet han nye regler, men når det kommer ut i den praktiske virkeligheten, så blir det bare byråkrati. Og 95% av norske bedrifter har under 50 ansatte. Så når vi, hvis vi får makt, da, hvis folk vil gi oss makt, så må vi være veldig nøye på å ikke innføre noen nye byråkratiske regler som bommer. Og vi er det jordnære, praktiske næringspartiet som ser små bedrifter som til enhver tid skal stå opp til mot mer byråkrati, mer detaljregulering og sterkere statlig planstyring. Og så må vi også endre skatte- og avgiftspolitikken som gjør at små bedrifter klarer seg, at de tør å satse, og at det er mulig å drive næringsvirksomhet og verdiskaping rundt omkring i hele Norge. Og så er jo det jeg produserer da, i min lille bedrift, det er mat. Og hvis du bare tar dette jordet her, så kan et normalår produsere ca. 130 000 brød. Og det som er så fantastisk er at det kan produseres 130 000 brød, altså korn da, til 130 000 brød, hvert år til evig tid hvis vi tar vare på jorda. Og det er jo det som gjør at vi i Senterpartiet er så kritiske og sterkt imot om å bygge ned mer matjord, for det er en evigvarende ressurs som vi bør overlate til neste generasjon. Og er det noe det siste året har vist oss, så er det hvor sårbare vi er. Hvis du tar i mars i fjor, så kom koronaen til oss, og vi hadde til og med mangel på noe så elementært som ansiktsmasker, smittevernutstyr. Vi hadde ikke noe lager som samfunn. Heldigvis altså, hadde Bent Høie en kamerat i Kina som kanskje gjorde at vi fikk utstyr litt fortere, men det gjør oss alt for sårbare. Og nå er alle enige om at selvfølgelig burde vi hatt beredskapslagring på smittevernutstyr. Og det bør være akkurat det samme tenkningen når det gjelder mat. I dag så har vi i Norge lager for 30 000 folk i 3 dager. Det er det statlige lagret. 30 000 folk i 3 dager, altså ingenting. Hvis vi i Senterpartiet får makt, så vil vi gå gjennom den totale samfunnsberedskapen. Selvfølgelig det her med smittevernutstyr, legemidler, vaksine,
Er det områder på infrastruktur som for, for utsatt for oppkjøp og matsikkerhet? Og derfor så ønsker vi å ha en totalberedskapskommisjon som går gjennom samfunnets totale beredskap, og vi kommer til å gjeninnføre beredskapslagringen av mat i Norge, for det, vi for sårbare uten. Skal jeg se om jeg får opp litt jord? Dette da jord. Og vi i Senterpartiet, vi jo opptatt av nasjonalt eierskap til jorda vår, til skogen vår, olje og gass, fiskeriressursene som gir verdiskapning langs hele kysten, at i tillegg at det nasjonal kontroll på fiskeriressursene, at det skal gi lokal verdiskapning, levende lokalsamfunn, og at det å ha en god kontroll på naturressursene har vært en av Norges suksesser. Og derfor så kommer vi til å endre lovgivningen på eierskap, stramme de inn, som gjør at det blir vanskeligere med utenlandske oppkjøp av våre ressurser. For det å klare å ha kontroll på det, vil skape arbeidsplasser, og vi kommer til å overleve til det til neste generasjon. Så det en naturressurs jeg ikke har nevnt nå, det vannkraft. Og vannkraften vår, som en helt fantastisk gave. Og noe av det viktigste med vannkraften selvfølgelig at det gir ren energi, lav strømpris til deg og meg, men det også forutsetninga for en ny norsk industri. Og vi kommer til å trenge mer industri i Norge framover. For tida for olje og gass vil det gradvis bli mindre investeringer, og da må vi få opp andre typer investeringer og annen type verdiskapning i Norge. Ny kraftkrevende industri. Og hvis du tar Norge for eksempel i fjor, så var kraftprisen i Norge halvparten av hva kraftprisen var i Tyskland. Ekstremt viktig konkurransefortrinn for våre bedrifter. Og det grunnen for at vi har vært mot å gi mer makt til EU, til ACER, over vår kraftpolitikk. For EUs mål å ha en mest mulig lik strømpris i Europa, altså at norsk strømpris skal opp. Vi ønsker å holde en lav norsk strømpris. Og i tillegg til det så må vi ha en helt annen industripolitikk, der staten en aktiv medspiller, og vi må opprette et eget industri- og næringsdepartement, så at vi klarer å reise ny industri på fornybare ressurser og få nye arbeidsplasser rundt omkring i hele Norge. Den norske staten og norsk offentlig sektor har mye penger. Og det veldig mange store innkjøp av offentlig sektor i Norge i løpet av et år. I fjor så var det offentlig innkjøp for nesten 600 milliarder kroner. Og vi i Senterpartiet ønsker i tillegg til å ha en industristrategi basert på kraft, ha en industristrategi basert på våre offentlige innkjøp. At for eksempel når vi skal bygge vei, at vi deler opp anbudene så at det mer nasjonale aktører kan være med å konkurrere. Og deler opp anbudene på en måte som gjør at flere lokale bygge- og anleggsfirmaer får den jobben. Det det ene vi ønsker. En aktiv tenkning på store samferdselsprosjekter til å bygge mer arbeidsplasser, mer verdiskapning her. Så vi vil også stille mer og strengere klima- og miljøkrav i offentlig innkjøp. Det bra for klima, det bra for miljø. Men det vil også styrke våre norske bedrifter. At de kommer til å vinne flere anbud, og gjennom det også skape flere arbeidsplasser. Så vi må ha en helt annen bevisst tenkning på hvordan vi bruker offentlige penger. Og målet må jo være at offentlige penger skal skape arbeidsplasser til deg og meg, gi verdiskapning, og samtidig kunne få ned våre klimautslipp. Men en ting jo det med å skape flere arbeidsplasser. Men man må også ha gode arbeidsplasser. Og når jeg står foran en drosje her fra Stange Taxi, så drosjenæringen en av de næringene som virkelig har opplevd hvor feilslått det kan være hvis politikk bare blir ideologi. Veldig mange i drosjenæringen har opplevd tøffere og tøffere vilkår, og bedt om at det ikke skal bli et frislepp av løyver. Men likevel så har man bare presset det gjennom, og han vet at arbeidshverdagen til landets drosjesjåfører blir enda mer krevende. Han får enda lengre arbeidsdag og dårligere inntekt. Og målet må jo være for oss som driver med politikk. Målet må jo være å gjøre livet bedre for folk. At det skal være mulig å ha en jobb som drosjesjåfør og samtidig ha et familieliv. Slik at hverdagen går ihop og at du skal ha en solid og skikkelig inntekt
Får vi ansvar, skal vi gjøre grep. Rett opp der så går jernbanen. Og hvis du ser på norsk jernbane fra 2013 til I dag, så har det vært en slags direktør bonanza I norsk jernbane. Og antall ressurser og penger vi bruker på direktører har blitt tredoblet I jernbanen. Det ikke sånn at antall togavganger eller antall passasjerer har blitt tredoblet, men direktørlønnene har skutt I været. Mens de som vasker toget, kjører toget, de som gjør den praktiske jobben, de har opplevd press på sine pensjonsrettigheter, på sin arbeidshverdag. Og det som et stort paradoks, at når SSB synliggjør sine tall, så det offentlig sektor som den store forskjellsdriveren. Det der lønnsforskjellene øker mest. Og vi I Senterpartiet ønsker, hvis vi får makt, å sette et lønnstak på 15G, det vil si 1,5 millioner, så det ganske bra med penger. 1,5 millioner, at de lønnene I staten som over det, skal fryses. For noe av styrken I Norge at vi har hatt en nøktern bruk av offentlige penger. At vi har tenkt at vi skal bruke offentlig sektor aktivt til å utjene forskjeller, ikke forsterke forskjeller. Nå ser vi det både I lønnsdansen, men også sentralisering av Norge, at det offentlig sektor som den som sentraliserer mest. Og så jo vi på Stortinget som bestemmer skatte- og avgiftspolitikken. Og noe av det som har vært tøft de siste årene, at de som pendlere, de har opplevd dårligere pendlerfradrag. De som bor på brakke, Rigg har opplevd at de skal betale skatt for den gratis maten de får. Sjøfolk har opplevd innstramming. Bussjåføren som har et frikort. Fordi at de kjører buss, så de kan kjøre buss gratis når de ikke kjører selv, skal skattes av den fordelen. Sånn kunne jeg fortsatt. Alle ordninger som har vært rettet mot vanlige arbeidsfolk har blitt strammet inn på. Mens det har gått noen skattekutt til de som aller mest fra før. Sånn kan vi ikke fortsette. Hvis Senterpartiet får makt, hvis Senterpartiet får ansvar, så skal vi sørge for at vi skal få avgiftsnivå ned. For høyere avgifter rammer hardest de som har lavest inntekter, og at de som da har vanlige og middels inntekter, de også skal få lavere skattetrykk. For vi må bruke skattepolitikken til å løfte de mange. Og nå vi inne på skolen min, gamle skolen min, som jeg gikk på barneskolen, og rett opp der, jeg tror ikke dere ser, Men der gikk jeg I første klasse og hadde frøken Nilsen. Jeg føler meg nesten litt gammel, da jeg sier at når jeg vokste opp så kalte vi læreren frøken. Men frøken Nilsen var veldig dedikert, sto på. Og jeg vokste også opp med en lærermor, så jeg vet hvor hardt norske lærere jobber. Og det jobbet spesielt hardt nå det siste året. En av de tingene som virkelig engasjerer oss I Senterpartiet jo å ha offentlige tjenester nært der folk bor. Skole, sykehjem, skattekontor, tingretter. Vi skal ha velfungerende lokalsamfunn rundt omkring I hele Norge. Og det jo derfor vi har vært så mot de store reformene som regjeringen har gjennomført. Sånn som tvangssammenslåingen av Østfold, Akershus og Buskerud til Viken. Bare skapt nye problemer. Eller når du tvinger sammen Finnmark og Troms, selv om 87% av befolkningen I Finnmark sa nei I en folkeavstemning. Og man har kjørt en voldsom trøkk på kommuner rundt omkring I hele Norge for at man skal bli sentralisert. Og hvis vi får makt og ansvar, hvis folk vil det, så skal jeg garantere at vi skal dele opp igjen de her tvangssammenslåtte enighetene hvis folk vil. For vi skal begynne å lytte til folk. For det jeg mener jeg en av De mest grunnleggende jobbene til en folkevalgt nettopp å lytte, se, forstå og gjennom det handle. Og når vi ser da politireformen, som man kalte en nærpolitireform, og så endte den med at man sentraliserte 120 tjenestesteder, over 120 tjenestesteder. Hvis vi får ansvar, så skal vi opprette flere polititjenestesteder. Og det like viktig at vi har tilstedeværende politi I Groruddalen som I Gudbrandsdalen. Man skal ha god trygghet, god lokal beredskap I alle deler av Norge. Og så det sånn, jeg tror det et paradoks som har vært for mange ledere I Senterpartiet, når man skal snakke om kommuneøkonomi. For det kommuneøkonomi et litt kjedelig og litt krevende ord. Men hva det kommuneøkonomi handler om? Og det handler om at de ikke ønsker at de skal ha sånn type offentlig forfall på skolene våre. At det skal være ordentlig skole rundt omkring,
at de tror at det blir bedre læringsmiljø hvis det pent, hvis det pusset opp. Og at det blir lettere å rekruttere lærere hvis det ordentlige forhold. At man skal være trygge på at man skal ha en sykehjemsplass i nærmiljøet sitt. At de dyktige som jobber i hjemmesykepleien skal oppleve at de har litt tid for å snakke med den gamle damen eller den gamle mannen som trenger det. At man har de grunnleggende tjenestene nært der folk bor. Og det derfor vi i Senterpartiet så opptatt av å styrke kommuneøkonomien. Ikke fordi at kommunen så artig, men fordi det så viktig med skolen, sykehjemmet, fastlegen, det de grunnleggende tjenestene i nærmiljøet til deg og meg. Og da skal jeg gå en tur inn på skolen. Vi i Senterpartiet har jo opplevd en sånn eventyrlig vekst de siste årene. De siste tre valgene det vi som har gått mest fram. Og i tillegg til at vi har vært valgvinnere tre ganger på rad, så har vi fått nye medlemmer. 7 år med medlemsvekst. Vi har fått dyktige folk fra Forsvaret som er opptatt av nasjonal beredskap. Vi har fått dyktige folk fra politiet som tror at det god politipolitikk å ha politi i nærmiljø. Vi har folk fra helsevesenet, leger som bekymret for fastlegeordninga, folk fra hjemmesykepleien, mange fra luftfarten, fra taxinæringa, fra industrien. Vi har fått utrolig mange flinke folk som medlemmer i Senterpartiet de siste 7 årene. Og vi har fått det rundt omkring i hele Norge. I alle deler av landet har vi blitt et sterkere lag med mange dyktige medarbeidere. Men hva det politikk egentlig handler om? Når man leser om politikk, så det ofte mye sånn sirkus, styr, oppslag, kaos. Men til sjuende og sist handler politikk om folk. Det handler om en litt eldre faren min, som begynner å synes det litt vanskelig med det digitale. At han skulle føle seg trygg når han kontakter offentlig sektor. Det handler om den eldre kona eller mannen som skal være trygg på at det en sykehjemsplass. At det en fastlege som faktisk kjenner dem. Det handler om at den skal ha en regjering som lytter på folk, både i by og på bygd, som vil utvikle hele Norge. Ikke den sentraliseringen vi ser nå. Det handler om at vi må skape arbeidsplasser, bruke norske naturressurser til å bygge industri, bygge lokalsamfunn, bygge din og min velferd. At folk skal være trygge på når de ringer 113. At ambulansen kommer. At de skal vite at det politi som kjenner lokale forhold. At man skal ha en god lokal og nasjonal beredskap. Gode landsmøte. Jeg skal avslutte denne talen. Her på skolen til datteren min. Og det var egentlig her hele mitt politiske engasjement startet. I kampen for tjenester nær folk. Landsmøte. Vi i Senterpartiet, vi ber om tillit. Tillit til å vare på det Norge vi så glad i.